i god kveld. Myndighetenes ruspolitikk er totalt feilslått og må endres. Det mener flere rusmisbrukere, pårørende og brukerorganisasjoner. I dag møtte de helseministeren for å overlevere deres innspill til endringer av politikken. I sommer kjørte moren min meg hit, hvor jeg kjøpte et halvt gram heroin av noen på busstoppet bak meg her. Hun er kun 22 år gammel og sliter med rusavhengighet. I sommer fikk hun akutte og sterke smerter i nyrene på grunn av abstinenser. Løsningen var å be moren om hjelp. Det var veldig trygt å ha mamma her. En trygghet sånn at jeg skulle slippe å falle helt utpå hvis jeg hadde dratt alene uten støtte fra min mor. For da holdt det med bare det halve grannet. Selv om det er fredag den 13. så kommer vi med gode nyheter og krav om ny ruspolitikk. I dag overrakte flere rusavhengige, pårørende og brukerorganisasjoner 13 tekster om problemer som angår dem. De mener myndighetenes ruspolitikk er totalt feilslått og må endres. Vi vil ha en umiddelbar stans på kriminaliseringen og overføring av midler fra justis og til helsesektoren, men etter hvert også å få stoffene inn i trygge rammer, så de ikke er etsende farlig fra skittende laboratorier. Det som jeg ser, det er at når mange partier har hatt denne diskusjonen i sitt programarbeid foran dette stortingsvalget, mitt eget parti har endret syn, så skyldes jo det nettopp engasjementet ifra brukere og pårørende, og mange av de som også står bak dette. Et av innspillene handler jo om å flytte midler fra justis til helsesektoren. Er det slike ting som kan gjennomføres? Det er jo det som mange partier nå har gått inn for, inkludert Høyre. Så det blir en diskusjon nå fremover. Brugata er et av de mest belastede åpne rusmiljøene i Oslo. Ifølge uteseksjonen var 90-100 rusavhengige innom belastede områder i sentrum hver dag i august. Det er rundt 20 flere enn i fjor. Datteren til Anne ville trappe ned rusbruken på egen hånd, og det var her hun kjøpte heroin med morens penger. Når var det du innså at din datter var syk og ikke rusavhengig? Du, det har vel skjedd en gradvis oppvåkning. Fordi jeg har jo en mor som er veldig redd for henne, og som har en oppdragerrolle også. Men jeg ser jo også hvordan den kriminaliseringen bidrar til at jeg også blir redusert til å være politiets forlengende arm, i stedet for å være en pårørende som stiller gode spørsmål og prøver å lytte til det hun faktisk sier.